regning med prosent og prosentvis endring. Når et tall endres fra a til b, så den prosentvise endringen gitt ved b minus a delt på a ganger 100. Med andre ord, om vi går fra a til b, så altså formelen lik slutt minus start delt på start ganger 100%. La oss se på et eksempel. Et eksempel hentet fra makroøkonomi, der vi lærer om konsumprisindeksen KPI. Og vi antar at den KPI-en ved året 2010 er 150, og året etterpå, i 2011, så er KPI-en 165. Hvor mye er den prosentvise endringen? Prosentvis endring. Det er lik. Det er altså slutt minus start til på start, som er KPI 11 minus KPI 10 delt på start, som er KPI 10 gange 100%. Deretter kan vi sette inn tall, som er altså 165 minus 150 delt på 150 gange 100%. Så setter vi inn her i kalkisen og får 10%. Legg merke til en ting. Først så skriver vi opp formelen med bokstaver, altså på den formen her. Men ikke her, her er det ikke A og B da, men derimot KPI. Deretter tall, og så kalkis. Så tallene kommer helt til slutt.